Det var en tung start. Helt til å nøre meg. Ja, nå må du se på Kjell. Ja, det var det. Det var litt godt å komme frem, var det ikke det? Så da er det fyr på en liten primus her. Det er veldig godt å kjenne smerte i akslår ut av og i. Ja, ikke sant? Ja. Hold meg vattnet.